Onsdag stilte 200 Norwegian-ansatte utenfor Stortinget for å vise sin misnøye med regjeringens beslutning om ikke å gi Norwegian ekstra pengestøtte nå. Flere av stortingspolitikerne tok seg også tid til å komme ut og holde appell for aksjonistene. De ansatte i Norwegian frykter nå for fremtiden. Vi ønsker å markere vår uro og bekymring for at ikke politikerne vil støtte Norwegian fremover. Jeg tror vi jobber fortsatt hardt på for å overbevise politikerne at Norwegian er et fremtidig flyselskap som har en god plass i den norske infrastrukturen og norsk luftfart. Vi håper nå at man tar til fornuft. Vi har bygd tusenvis arbeidsplasser i 20 år. Drifter den norske modellen. Vi forhandler, vi blir enige eller uenige, vi har KA-avtaler, vi har sosiale, gode grunnleggende prinsipper som vi er stolte av i Norge. Og Erna sitt nei betyr jo rød løper. Tilviser lavprisselskaper uten, altså, de er dømt til høyesterett for svært alvorlig krenkelse mot privatpersoner og forfølgelse, fagforeningsknusing. Legger ikke en krone igjen i norsk næringsliv. Infrastrukturen i Norge er krevende, og jeg synes vi har gjort en fantastisk jobb for det norske folket gjennom alle de årene. Norsk luftfart har ikke fått den samme kontantstøttetiltakene som veldig mange andre i næringslivet har fått, og det synes vi kanskje er litt urettferdig. Så vi håper nå at regjeringen snur og kommer med kontantstøtte også til de tre norske flyselskapene vi har, Norwegian, SAS og Widerøe.